Bjørriksen. Hva er det du gjør med treet mitt? Hæ? Du kan jo ikke gjøre det der. Jo da, det går greit det. Altså, unnskyld meg. Hei! Hva er dette for noe? Vil vi kjøre vanntest nå? Dette ser jo ikke litt forskriftsmessig ut igjen. Åh, greit det. Hallo? Halvorsen! Hei. Tenker at du kommer inn i morgen og henter tingene dine. Tingene mine? Hva mener du med det? Du har fyken med umiddelbar virkning. Fyken? Det kan jo umulig være lovlig å gjøre dette. Jo da, det er greit det. Eva? Hva er det du driver på med? Det må skilles! Huset! Det er mitt! Ditt hus? Det er ikke lov! Jo, det er greit det! Justmeldingen, hva kan hjelpe deg med? Er dette greit? Nei, da har det ikke helt greit ut.